Norgesmesterskapet for varmblodshestene skulle avgjøres på Biri denne lørdagen. Begge løpene kommer i V75-rammen, et V75-spill som vi så omsatte for 12 millioner. Gylden Balder, han ble to år i årets Norgesmesterskap for kaldblodshester. Han var den store favoritten til å vinne, men Geir Vega Gunnarsen trente fetteren til Ege. Han forsvarte seg mestlig og vinner som et andre valg, og utgangsverdien er 63. Nummer 11, Urd, var favoritt til å vinne V75-2, tappte stort terreng på startsiden sammen med Eirik Høytomt, kommer ute i banen. Favoritten spurter som en vind, leverer et mektig løp og vinner til slutt ganske så greit. Verdien nå, 153. 3 kilometer skulle det traves i V75-3. Picos Boy, favoritten, hadde en dårlig dag. Det hadde ikke nummer 9 Nossler, som Trond Andersen trener. Gunnar Austevoll husker andre valget. Verdien er 650 etter 3 avdelinger. I V75-4, som er Norgesmesterskapet for hopper, så overtok My Happiness EP tidlig i løpet. Kruset inn til seier. Bo Vestergaard trener og kusker Superhoppa, som vinner som favoritt. Geir Vegard Gunnarsen har en viktig oppgave med Support Justice. Det hadde han også bak Quickstyle. Han tok vare på mulighetene bak fjerdevalget til Per Johansen, som gjør at bongen har vært 2627. Fra en nier til en annen, for nummer 9 Support Justice, han gjorde et nytt herlig løp. Det ble et severdig oppløp, Norgesmesterskapet for varmblodshestene. Det sørget Brekken for med Iliano Rag, som var dyktige. Tore, verdien før siste avdeling er 2789, og vi skulle få en knallgod avslutningsvinner i Øystein Tjomsland trente Jervse Ole, som kom ut etter pause sist og vant. Han vinner igjen, han leverer virkelig varene og er knallgod vinner som et andre valg i V75-finalen. Komplett V75-rekke blir dermed slik. 5135 for 7 rette, 6 rette betaler ut 76, 5 rette det går til joker på fyll.